Ok, her er vi med Mr. Tom Tendork. Nintendo. Looking like me. Down smashen. Og der døde fuglen. Fjær. Grønn nebb. Det er ikke sånn papagøyefarge, det er sånn forward smash. Jeg tar det selvfølgelig, jeg har sett. Finally. Sånn gjør kommer seg ikke tilbake der. Spillerne må huske at airdodge faktisk er litt recovery-metode. Ja, man kan airdodge sånn langt til helvete og fortsatt fuglen! Hva er dette, Ander? Jeg vet ikke. Har du secretly pracket mens jeg satt meg ned på stolen? Ja. Nei. Jeg bare har vært battlefield. Got a battlefield. Lenny! Rip in. Hvorfor er ikke jeg Kirby? Jeg er faktisk ikke. Jeg er bare... Dette er sånn mood jeg av og til er, ok? Ikke ofte. Litt sånn... Ikke mobile. Nei. Fight me. I will. What? Get up attack! No! Van Falcons get up attack. Ja! Det snurf seg. Olde får ikke sikkert noen sammen på lørdag. No, what the fuck? Avtalen, hun spiller også Smash. Nei, det traff meg faktisk. GGD. GGD. Med... Easy peasy. De møter selv på GG. Oh no! What? No! No! No, what is this? No! Så hvor bra det for alle gikk da. Don't tell him!